Erik, har du hage hjemme? Ja. Og hvordan er det? Altså, mange har jo hagen som en slags sånn meditativt pusterom i hverdagen. Er din hage sånn? Nei. Du kan ikke rusle rundt i hagen og finne ro og harmoni? Det er veldig fort gjort. Ja. Det er ikke en park. Det er en flekk. Ok. Jeg har nemlig vært i Japan og prøvd å finne roen i en tradisjonell japansk hage. Jeg befinner meg i Hapoen-parken, en tradisjonell japansk park midt i Tokyo. Parksjefen Toshiro Ishiyama en travel mann, men han har satt av tid til å vise meg rundt. Han busy, han fem skritt foran oss hele tiden. Ishiyama-san holder et høyt tempo, og jeg henger meg på så godt jeg kan. Please watch your step. Yes. Please concentrate, okay? Here and now, okay? Okay. Not think about other things. That's right, okay? Okay. Here, concentrate here and now, okay? Here and now. Those trees are beautiful. Oh, yes, that's right. Det imponerende å se japansk hagekunst på nært hold. We cut that like bonsai. Det spektakulært. I Japan de opptatt av at ting skal se pent ut, og til og med gjerdene møysommelig surret av bambus og tauverk. I like this. Oh, yeah, bamboo. Yeah. Okay, just come. Impressive. Yeah, yeah. Mm. Okay. Bare med bambus og tau. Okay. I parken har de også en samling eldgamle bonsai-trær. This is very old. 525 years old. Det 500 år gamle furutrær da, som de har kontroll på. This is passimo, a small passimo, but never eat. Why? We go just watching. Oh yeah. This year only one. Next year I don't know. Can I take it? No. Just watching. Trærne i Hapoen blir behandlet med kjærlighet og respekt. Grenene for tunge, får de et bambus støtteben. Vedlikeholdet pågår kontinuerlig, og jeg vil gjerne hjelpe til. Den gamle sopelimen fungerer perfekt. Is it special technique? Just concentrate. Okay. And just do it. Okay. Okay, good. Okay. Men enkelte blader må allikevel fjernes med pinsett. Concentrate. Sånn, ja. Parkens karper tilkalles med et spesielt karpeklapp. They're coming. Omvisningen nærmer seg slutten, men Ishiyama-san vil gjerne ta meg med på en tradisjonell japansk te-seremoni. This is the tea house. Tea master. Okay. Wait for you. Take a deep breath. Seremonien skal være preget av ro, harmoni og respekt. Concentrate here and now. That's it. Mm-hmm. Yeah, I am. Concentrate your five senses. Of that taste. Just concentrate. Just observe this. Okay, so the tea ceremony is over. Yeah, that's right. På vei ut oppdager jeg nok en praktisk innretning. What's this? Oh, yeah. Stabiliserende matter som holder grusen på plass. I show you. It's safety. You can run like that? Yeah, that's. I like it. Ishiyama-san viser meg hvor farlig det kan være å bråbremse på grus når det ikke matter. No system. Ja, det var kul. Og så det slutt. Did you concentrate? Yes. Ishiyama-san må tilbake til arbeidet, og min tid i Hapoen-parken over.